Gratulerer med dagen, rådmann. Tusen hjertelig takk. Fortell om bygget og veien hit vi er i dag. Ja, nå kom jo jeg litt inn i denne midt i prosessen. Da var det i gang. Da var det besluttet at det skulle bygges, hva som skulle bygges, og plata i bånd var klar. Så før det så var det jo mange beslutninger som måtte tas, både for å finne penger og finne plass. Etterpå så har det jo vært å få opp bygget, med veldig mange gode hjelpere, selvsagt. Entreprenører som har gjort en god jobb. Spesielt under koronaen. Da var vi jo bekymret for at ting kunne stoppe opp. Få fatt i material og få fatt i folk til å jobbe og så videre. Men det har gått veldig bra. Så vi klarte å gjennomføre prosjektet innenfor de tidslinjene som vi hadde sett opp. Og vi har også klart å gjennomføre innenfor de budsjettrammene som vi nå har fått fra kommunestyret. Så det tenker jeg er veldig bra, og ikke minst er det jo veldig hyggelig å se at det er fullt av aktivitet. Det er mange tilsette som gjør en utmerket jobb daglig, og det er brukere som har det bra og trivs her. Og det er jo sånn med alle bygg, at det er bruken av bygget som er det interessante. Det er når det blir tatt i bruk og får liv og røre, det er veldig kjekt å se. For en aktiv, fremoverlent fjellkommune som Øystre Slidre, så er det jo et løft. Blir det mye skatt nå? Ja, det blir ikke mer skatt, men vi må nok spinke og spare litt på andre områder for å klare dette. Det er klart et løft på 260 millioner i investering, selv om vi da har fått 90 millioner, vel, så det er fra Husbanken. Så er det et svært stort løft for en kommune som Øystre Slidre. Øystre Slidre er mye deltidsbeboere, hytter. De har krav på helsehjelp. Blir dette en del av tilbudet der? Ja da, det gjør det også. Så jeg vet om deltidsinnbyggere som allerede har vært veldig godt fornøyd med at vi løfter helsetjenestene i kommunen gjennom dette. Det er jo sånn at en god del av våre deltidsinnbyggere er folk som er litt oppi året. Gjerne pensjonister, selvsagt mange ting, men de er særskilt opptatt av et godt legetilbud, godt helsetilbud og gode omsorgstjenester. Og sånn som det er nå, så skal vi yte tjeneste også til deltidsinnbyggere. Så dette blir basen, hovedbasen for helsetjenesten hos oss nå, fremover er jo her. Da får jeg gratulere enda en gang, og kos deg med kakene. Tusen hjertelig takk. Takk skal du ha.